Nice! Ja, det gikk, men det gikk jo riktig smooth. Jeg tok det til med slow. Helt perfekt. Ja, jeg landet litt forrige, det var bra. Ja, det gikk. Det gikk, ja, halva. Yes. Halva med det. Ja, ja, ja. Ja, jeg har sett folk er ganske bra. Ja, så får en feil vinkel med bakkene. Kjører hjulet ut. Ja, det er jo skrekk. Bare super oppstå. Ja, hva tror du? Skal det bli noe, eller? Ja, jeg tror til og med jeg har stått for lenge. Ja, det er fire. Det går jo ja, å bare ta det droppet der. Ja, det er, ja, men det er jo også spices. Den er spicy, men den er jo grei. Liksom. Nei, det som er ekkelt, det er ekkelt, det er egentlig den siste, ja. Men du kan bare ta den forsiktig, den siste. Men den får... Kan jo ta den. Ja, ja, du tenkte så mye faktisk. Ja. Så er det.